Mens de fleste teknologiprodukter blir dårligere over tid, så finnes det heldigvis noen unntak. Et av unntakene kommer fra Norge og heter Remarkable. For litt over et år siden så kjøpte jeg et tegnebrett, skrivebrett, av produsenten Remarkable. Jeg har den her. Pakker den ut, skrur den på, og gir det litt tid, så har du plutselig da et skrivebrett som på mange måter kan ligne på Kindle i hva gjelder skjermen. Som ligner på iPad hva gjelder størrelsen, og ja, kanskje også pris, for Remarkable er litt dyrt. Men de her gutta og jentene som har produsert det her, har skuffet unna produkter i rekordhastighet. Og mens jeg var veldig entusiastisk til å begynne med, så falt entusiasmen litt et par måneder etter. Jeg la ut en YouTube-video hvor jeg tok for meg egentlig en del av de områdene som jeg mente var litt sånn, jeg skal ikke si kritikkverdig, men i hvert fall som hadde forbedringspotensial. Noe av det var knyttet til batterikapasitet. Jeg synes spesielt det med å føre notater, altså laste inn for eksempel et PDF-dokument, og så føre notater på det PDF-dokumentet, og så overføre det tilbake igjen til laptopen eller mobil, så synes jeg det var en del ting som ikke fortjente full score. Nå har de fiksa litt på det. Nå kan du blant annet da dele direkte fra mobilappen til en rekke av kanskje da favorittapplikasjoner du da bruker. Det er det ene. Det andre, og jeg må bare lese hva jeg noterte meg her, de har da gjort hele PDF-opplevelsen også vanvittig mye bedre. Men så kommer vi da til kremen, holdt jeg på å si, som jeg ikke så komme. Men det er jo da muligheten nå til å skrive for hånd, og så få det du har skrevet for hånd, oversatt, hvis du vil, til vanlig maskintekst. Vanlig maskintekst som du da kan enkelt flytte over, eller overføre, dele til en e-post. Så da kan du sitte rett og slett da i et møte, notere for hånd hva det er som skjer i det møtet. Her skal jeg legge til da at du må være litt nøye på hvordan du skriver, selvfølgelig. For Remarkable-en skal jo da se på hva du har skrevet for hånd og oversette det da til maskintekst. Og det her gjør den jo da på mange forskjellige språk. Men du sitter og noterer for hånd, gjør deg ferdig med notatene, og så trykker du da på én enkel bokstav. Og det er litt sånn oppe til venstre i menyen, så er det da dukket opp en A. Trykker du på den A-en, så går det noen få sekunder. Og så har du da det her oversatt til maskinspråk. Øverst til høyre så er det en knapp som heter Share. Taster du da inn e-postadressen din og trykker på Send, så har du da plutselig fått det du skrev for hånd overført til din e-postkonto, maskinskrevet som sådan. Og det er med det jeg mener at Remarkable på mange måter skiller seg ut fra veldig mange andre produkter jeg har kjøpt, som er dritfete der og da, men som taper seg over tid, fordi det selvfølgelig da dukker opp nye produkter, ny teknologi, bedre prosessorer, bedre skjerm og så videre. Remarkable har blitt bedre over tid, og det er ganske kult. Ikke minst er det veldig kult når Remarkable tross alt da kommer ifra Norge. Og jeg må jo heie på norsk teknologi, det håper jeg dere også gjør.